Ståle Killingstad, skal det handle om leverandører og deres dilemmaer og utfordringer. For som Anne Myhrvold sa i morges, igjen så har oljeselskapene fått kjenne på hvor kraft og kjapt det svinger. Og igjen mange bekymret for at sikkerhetsarbeidet skal lide fordi problemene blir skubbet utover i kjeden. Resultatet kan bli at det igjen leverandørselskapene som må betale den høyeste prisen, og at de mest risikoutsatte arbeidstakerne blir enda mer rammet. Hvordan skal vi jobbe for å hindre en sånn utvikling? Det er jo det vi vil ha debatt om og diskusjoner om de neste året. En som definitivt har meninger om dette, da er deg, Ståle Killingstad, IKM-gründer, styreleder i Norsk Industri, olje og gass. Scenen er din, ordet er ditt. Vær så god. Takk. Men vi kan i alle fall slå fast at dette er det nymmeste jeg kommer konsernsjefrollen i Statoil. Erstatteren til avslutningsforedrag på PTs sikkerhetskonferanse. Det er helt sikkert. Og det er ikke lite det. Det er ikke lite det. Kjapt, jeg har to roller. Jeg er styreleder i Norsk Industri Olje og Gass, og jeg er også konsernsjef i IKM. Jeg skal bare kjapt vise bakgrunnen, for jeg er preget av den. Mange selskap, mange små forretningsområder, noen store forretningsområder, mye folk, 2500, og omsett for ca. 4 milliarder. Selskapet startet faktisk talt i 1989, så det begynner å bli mange år siden. Jeg var faktisk på Ekofisk i 1979, og da var jeg 18 år. Det var andre tider da. Men det var gilt det også. Det jeg skal snakke om, hva er det største dilemmaet vårt? Og det er to, sier jeg meg store. Største er altså svingningene i bransjen. Det som skjer med skal man si, opp- og nedbemanningene. Det som skjer når ting... når det stopper opp. Vi hadde for eksempel en oljekrise, eller en oljekrise. Da sa vi opp mye folk, så i 18 så snudde det for veldig mange i bransjen. Det begynte å gå opp med å ansette mye folk, kjøre mye opplæring, bruke mye tid på opplæring, og virkelig er fokusert på å få inn sikkerhet og sikkerhetskultur. Sjøen våre nye medarbeidere, som er unge en del av dem, en del kommer fra andre bransjer, en del kommer tilbake til bransjen. Og så får vi covid-19. Da har mange av oss god fart, gode ordrereserver og gode planer, ikke minst for revisjonsstanser og for sommeren. Og i løpet av korte tid, for egen regning, og så jeg også sjekket med en del av mine kollegaer, så mistet vi mye arbeid. Veldig, for noen, veldig mye. Største jobben vi mistet var på 150 millioner, for sånn. Vi fikk jobb den 11. mars, og så var det kanselert den 13. Dette gjør noe med planene og alt det, og da får vi en problemstilling som jeg mener er relevant. Han har vært der lenge, men han er blitt mye brettere, og det er den svingningen i bransjen. Det er at det går så mye opp og ned. Det er vi nødt til å gjøre noe med, vi er nødt til å tenke på det, for det rammer sikkerheten. En av grunnene er det, og dette har vært også snakket om internt i bransjen, at når vi nå tar inn så mye folk, får vi dårligere sikkerhetstall. Hvordan skal vi gjøre for å unngå det? Så vi var bevisste på det, og likevel så viser det seg at vi faktisk får litt dårligere tall, selv når vi vet om det. Og det der med opp- og nedbemanning er ikke bra. Det er ikke bra for folk. Det å ha den usikkerheten som det medfører, tror jeg også er med å stjele litt fokus på den enkelte. Og det vet vi selv. Hvis du er usikker på jobb og hvem som skal betale hus og barnehage og alt sånne ting, så blir du usikker. Vi er gamle. Nå har jeg passert 60, så nå kan jeg si, vi er gamle, vi har jo jobb, og vi er så lang ansiktet, de får oss ut, de må dra seg ut. Og helt på seg, det gjelder mange her inne, men det er ikke alle. Det er jo sånn det er. Så, altså, det går an å forstå folk da blir bekymret. Og det andre vi tenker på som ledere, hvor mange skal vi være? Hvor mange tårer vi være? Det er dyrt å permittere folk. Det skaper også ugreie å si opp folk. Det skaper dårlig stemning. Stopper dårlig arbeidsmiljø. Arbeidsmiljø er viktig. Vi er mye på arbeid. Folk må trives. Så dermed så er det en sak som jeg mener vi må tenke på. Jeg har forslag på å tenke. Det skal komme senere. Og det andre er, hva er en sikker ordreserve? Det var sånn jeg tenkte i vår. Det var godt jeg ikke er på børs. For hva skal du si? Nei, covid-19, kanselert. For det som vi reknet som en sikker ordreserve, var jo ikke det. Det var bare mest sikkert. Det var egentlig bare noe vi trodde.
Og det er også en sak, altså det er, og det er en påvirker hvor mange vi skal være. Jeg mener fast ansatte er viktig for å ha en god sikkerhetskultur. Fast ansatte er viktig for at vi skal kunne ha en god produktivitet. Så med andre ord, de to henger ihop. Altså bedriften har tro på det. Fast ansatte krever også stabilere arbeidsmengde hele tiden. Det er dilemma. Andra är att de första har den branschen vi har. Så hur löser vi det? Och någon av oss har sett upp egna kurscenter. Vi brukar alltså väldigt mycket tid på att lära upp nya ansatte i måten att arbeta på och säkerhetskulturen. Det att tåra självtillit gör att folk tårar ge besked. Nej, detta är fel. Nu jobbar vi fel. Sån kan vi inte arbeta. Hvis du ikke har den selvtilliten og den tryggheten i forhold til din arbeidsgiver, altså til arbeidsgiver, så gir du ikke beskjed. Det er opptogen av at vi klarer å formidle det folk, at de må tåre å gi beskjed, selv om de er midlertidig ansatte eller innleide. Så er det noen gang sånn at vi slåss litt om de samme folk og på innleie, de samme selskapene. Det er jo en problemstilling, det er altså for lite av det også i de gode tiderne. Men opplæring, og god sikkerhetskultur blant de midlertidige ansatte og de innleide, det tror jeg er noe av nøkkelen som de virkelig må bruke tid på fremover nå. For bransjen, tror jeg, har for evig blitt enda mer svingende enn han var, og han var svingende nok før. Siste, det å tenke sikkerhet, det tror jeg også er en treningssak. Heldigvis for mange av oss så har vi et kultur for at folk faktisk varierer i mellom å være formann, bas og skal man si senioroperatør. Når man har mange innleide, så er de formann, får lov til å være formann, hvis de vil. Men vi kan ikke være formann, du kan ikke bare være formann, det er alltid en som må bestemme. Dette må flyktere. Den kulturen du får der, og den treningssaken vi gjør der, det tror jeg bare noe av suksessen til mange av oss selskap som har fått det til. Men det er jo noe vi må bruke tid på, og alt går tilbake til bullet eller svingene, som er det store problemet. Det andre, som jeg støtter, det er kostnadsjakten. Det burde jo ikke jeg si, sikkert. Men med nødt. Peak oil i Norge, den har vi passert. Vi er på vei ned. Spørsmålet er bare hva olje skal verden bruke. Skal vi bruke vår, skal vi bruke en annen? Den eneste måten til å få de til å bruke vår, er at vi produserer vår olje så billig som vi bare kan. Da må vi gjøre det. Så den kostnadsjakten som faktisk ble dreien i gang under olje, skal man si oljekrisen i 13, 14, 15, den var nødvendig og en redning for bransjen. Og den må faktisk fortsette. Så der er jeg den mest støtte, og særlig knyttet til OPEX. Jeg tror jo personlig vi kommer opp i over 100 produserende felt, 105-110. Er om i 22, 20, 23, 24, 25, en lang gang da, 24, tipper jeg, 23, 24. Det skyldes skattepakken, den var god. Myndighetene hørte på oss, han var veldig god. Han kom i tid for noen av oss, han kommer likevel for sent for veldig mange. Men han vil virke for alle over tid. Det var ekstremt stor treghet i markedet selv når den kom. Litt skyldes nok at han kom i juni, og nordmenn tar litt lang ferie av og til, så det skjedde i lite i juli og til dels i august. Egentlig synes jeg det skjedde noen verk i juni, juli og august, utenom skattepakken. Men nå har det begynt å skje ting. Jeg lurte litt på om alle hadde reist på ferie. Men det må jeg bare si, den er en redning for bransjen. For oss som så og planla i dag, det føltes som å kjøre ut før preikestolen. Det var rett ned. Rett ned. Ut med permitteringen. Hvor mange klarer du permittere? Hvor fort klarer du å gjøre det? Så det må jeg si, veldig glad for det. 6.32 igjen, ser jeg. Teknologi, det tror jeg er viktig. Det er en andre dilemma. Det ene er teknologi, altså forskning og utvikling mot inntjening. Det er noen løst der tidligere. Det mener jeg er ekstremt viktig. Vi må ha inntjening nok til å klare å finne nye måter å løse oppgravene på. Vi kan ikke gjøre det billigere. De tjenestene vi leverer i dag klarer vi ikke å gjøre billigere. Men vi kan finne om nye måter å gjøre ting på, som er mye billigere. Det må være en klar målsetning. Det andre skal jeg bare hoppe over, men det er hvordan bransjen utvikler seg. Det får vi ta en annen gang. Muligheter. De er faktisk mange, og de er faktisk spennende. Jeg har stor tro på den bransjen vi er i. Jeg har stor tro på kunnskapen bransjen har. Og at vi skal klare å anvende den bransjen på mange ting. Og
inn mot grønn, skal man si, grønn energi og grønn skifte. Men jeg må bare dra fram 2-3 hovedpunkt. Det ene er, vi må, og nå skal jeg få 2 eksempler. Ene er ny teknologi. Revisjonsstanser kan jeg ta til slutt. Ny teknologi. Der må vi tåre å bruke penger på det. Nå har altså C6, litt reklame, eies av IQM og Archer ihop. Vi har gjort en oppgave for Equinor. Det må gjøre det på 40-45% av tiden av den wireline-operasjonen som ble kjørt før. Det er altså ny teknologi som sparer altså så mye. Det er altså lomme i utførelsen av dette. Så den karbonstang som kjører en wireline-operasjon, mye kjappere enn før. Det er altså lomme, teknologiske lomme som man kan forbedre seg veldig mye på. Samme, OKEA, CM-Fight og IQM, det er scale squeeze, haleproduksjon, draugen, med kostnaden er maks halvparten av det det var opprinnelig plan. Jeg har sett på mailet fra Erik Haugan og Co. Det var, de hadde nok fått litt press fra partnerne, så jeg på mailene. Men altså, sånne ting må vi tørre å gjøre. Det er vi nødt. For vi klarer ikke. Det er ikke mer marginer å ta. Vi må ha nye løsninger. Marginene er tatt. Verden spør etter mer grønn endring. Ja, revisjonsstanser. Helsiken, det er dyrt. For alle. Også au. Vi må arbeide mer for å flufte ting ut fra revisjonsstansene. Det er å gå på teknologi. Det er en del teknologier som er begynt å komme i bruk. Det er enda mer. Vi lufter det ut. Mindre folk, mindre svingninger i bransjen og billigere løsninger. Jeg tror ikke lenger oljeselskapene. Bare den påstand. Jeg liker påstandene. De kan kanskje ikke lenger bare planlegge ut ifra hva som er optimalt økonomisk, best mulig optimalt økonomisk. Kanskje må du se på i forhold til sikkerheten for å få ned alle de svingningene, at det løfter mer ut sånn at vi får stabile arbeidsforhold for alle våre folk. 3.32. Og jeg kan mange si det. Ja, grønn energi. Første, jeg må bare klage og si det. Det er med leverandørene, altså. Vi kan ikke leve av grønn energi per i dag. Det er ingen energi, grønn energi som kan erstatte det som oljeindustrien har gitt oss av aktivitet og muligheter. Er ikke det? Og så mange, vi er altså 170 000 ansatte. Nå var det 21 000 i Equinor i samlet, tippet det er 15 i Norge. Og så er det noen 10 000 til i oljeselskap. Men de andre jobber ikke oss. Det er ingen industri som er stor nok. Så det må jeg bare si med en gang. Vi har en problemstilling. Det betyr ikke at det ikke er snakk om store verdier. Det betyr ikke at vi ikke finner det interessant, for det gjør vi. Det er som laks. Der er jobbet 12-13 000 mann i laksenæringen, men du eksporterer for 100 milliarder. Penger og antall ansatte henger ikke alltid ihop. Grønn energi er og blir interessant. Og soleklart skal vi bruke vår teknologi til brukeren og finne på mange ting. Og der er mye vi kan gjøre. Den kunnskapen vi har, det skal selvsagt også CCS, ikke CLS, ikke engang jeg vet ikke det. Sikkert noe giftigt. Det er selvsagt, jeg skriver feil, jeg har ikke tid alt. Men hvis ikke vi forstod det, så er jeg overgitt det. Men greit. Men som sagt, den kunnskapen vi har, det er soleklart, den skal vi klare å anvende her. Noen av oss har mye planer for det. Noen av oss har allerede begynt å posisjonere seg. Jeg pleier å skrøyde av en ting, for det er ingen som kommer på. Vi har 40, IQM har 40% av all løfteteknisk vedlikehold, faktisk 45%, på vindmølle på land i hele Norge. En liten nisje, sånne nisjer er det flere av. Noen er ganske store, det har jeg ikke tenkt å fortelle, for noen her vil begynne med det i deg også. For vi konkurrerer jo også. Men jeg har noen ideer, det er klart den teknologien vi har, den har noe for seg, den er noe verdt, den skal brukes. Så synes jeg faktisk positivt at Petil har fått tilsynsansvar for havvind. Vi trenger stabilitet også i det. Nå, som sagt, så har vært sagt tidligere, nå må vi bare lage et godt regelverk. Ikke et fordyrende regelverk, et internasjonalt regelverk, som alle kan forholde seg til, som gjør at vi trener Norge for å bli gode i utlandet. For vi skal jo også på dette også. 106. Ja, bransjen har slatt seg sammen, og det må jeg reklamere litt for. Så vi som leverandørindustri, vi er altså opptogene av den kunnskapen vi har, vi er opptogene av å bruke den. Og vi har da i lag med norsk industri, koordinert av norsk industri, lagt noe som heter utvikling av norske leverandørmodeller innen havvind.
lagt en cirka 15 bedrifter som med, ledes av en prosjektleder Bjerknes fra Kværner, som har lånet seg inn til dette prosjektet, som vi kommer til å satse mye penger på, kommer til å bruke støtte opp om, har fått penger til å utvikle det, for det er veldig, veldig stor tro på det. Jeg stiller meg 100% bak det initiativet, og er veldig sikker på at det vil gagne oss som industri og har tenkt gjennom det, før vi ble store på havvind i Norge. For det er vi kjenner. Så hvis vi er forberedt når arbeidet kommer, så tror jeg det vil være en veldig fordel, så gjør at vi kan bli konkurransedyktige. For jeg ser på landvind, så er det veldig tøft å komme inn. Du kommer inn først etter garantiperiodene, så er det mellom 5 og 10 år. Da begynner det å bli muligheter for oss, men det tar sin tid. Vi må være forberedt, og vi må være klar. Og det prosjektet der viser at vi har tenkt å være med på det, vi har tenkt å få det til, og tenkt å bli god på det. Vi må ta hjem så mye arbeid som vi kan til Norge, innføre og de nye næringene, enten det skal være CCS eller havvind. Landfast, bunnfast eller flytende. Og nå, som de sier her, så blinker det. Det var det jeg hadde tenkt å si. Og som sagt, til å være litt eldre, så synes jeg klarte meg godt. Takk for meg. Må jeg følge oppmerksom på klokkeståle. Det var ikke verst. Nei, det er ikke alltid jeg klarer det. Sirkusartist. Men det var jo litt nye lyder fra deg i dag, som du vel påpekte selv. Det er liksom kostnadskutt nå, og du ser på at det som skjedde etter forrige krise, det var sunt. Det er to eksperter. Nei, jeg var positiv til kostnadskuttet da også, for vi trengte det, for vi var for dyre. Da var det mer et par av metodene som ble brukt, som jeg var ekstremt uenig i. Hvorfor noen? Nei, jeg synes for eksempel at nå hadde Karl-Johan Hersvig en fin sak her om sluttpakke. Jeg var, da, har vært, vil alltid være imot oljeselskapenes sluttpakkeordninger, kontra det som gjendrer, som mener opp og ned mye mer. Og på en sa til meg i pausen, vi gjør det på en anstendig måte, men så billig som ulikt. Og det er sånn er det bare blitt. Det ene av de andre er også det å bare skrive brev og si du skal ned i pris, uten å sette seg ned og se på løsninger og sånt, og ha en dialog omkring det. Det er jeg også sterkt imot. Men er du optimist, sånn som det er nå, eller er du bare avventende? Jeg er avventende optimist. Nei, for min korte vurdering er at jeg tror vi vil få noen av våre i min bransje, noen vil ha det tungt av lenge, der er overkapasitet, den tror jeg vil bli. Jeg signaliserer jo det med å si at vi er over peak oil, at jeg tror at vi vil ikke lenger få full kapasitetsutnyttelse på alle fag. Det tror jeg ikke. Jeg tror det vil bli en relativt grei periode nå frem til 2025-26, eller 2025-26, for det skattepakken er bra. Der kommer mange subsidiefelt, og der gjennomfører til tiebacks, der fører til modifikasjon av eksisterende infrastruktur, og der blir en del felt. Jeg signaliserer, jeg tror vi er 87 nå, jeg tror vi blir 110 fra helt ærlig. Så jeg er betinget optimist, men det er jo områder som jeg tror vil ha det tyngre enn andre. Hva henter du ut av hovedtemaet som er lanserte for 2021? Det likte jeg veldig godt. Jeg synes det var derfor jeg fortjente å stå til slutt. Som styreleder i Norsk Industri Olje og Gass, som er den der oljeleverandøren er orientert og organisert, så synes jeg det passer helt utmerket. På hvilken måte skal du ta det videre i dine fora? Nei, vi frustrer så kommer støtte godt opp om det. Så tror jeg det er viktig at vi bruker det mot våre folk, at folk ser det blir sett, og av tilsynsmyndighetene. Folk setter pris på det. Vi trener jo mye på det med sikkerhetskultur. Og siden vi har volatile arbeidsstokker, så må vi da kunne håndtere dette. Og folk må vite at det er faktisk mange som har tenkt på dette. Og ser arbeidet legges ned, så vi kommer til å bruke det internt for å stimulere de som av og til formene for 10 mann, der noen er midlertidige og har vært det i mange år og har det som spesialitet, andre er innleide. Det er i hvert fall utrolig spennende tider, og kanskje litt for spennende. Men, helt på grensen. Men det er i hvert fall de beste folk til å gjøre det beste ut av det, tror jeg. Tusen takk, Ståle. Takk.